to have the tagged Goldstein in one document, and I have the recap Goldstein in one document. So Bergneb, 434952. Nå skal vi flytte Grønnhjul til Bergneb, som vi har merket her langs brygget i Flødevigen. Vi skal se om de evner da å komme tilbake igjen der de hører hjemme. Så da har vi pitmerket de, og så har vi de vi ser at de har når vi fisker langs brygget her, så er de ekstremt stedbundne. De beveger seg veldig lite fra, holdt opp å si, fra tegne til tegne. Men det vi er interessert i er å finne ut om hvis man for eksempel, når det fisker sleppfisk, så når de sorterer fisken, så kan det ofte skje på et annet sted enn der de fanges. Og kan da disse arterne komme tilbake igjen der de kom fra.